Nå skal vi helt til Ungarn, for der sitter Kent Robin Tønnesen, og velkommen til Øyeblikk. Takk for det. Og i disse tider, Kent Robin, så er det sånn at da må man alltid spørre, er man der frivillig, er man støkt, eller er du i isolasjon, eller hvordan er det? Jeg er litt sånn midt i mellom, egentlig. Altså, vi har ikke fått lov til av klubben å dra hjem enda, men jeg tipper at det kommer til å skje eller endre seg i løpet av uka. Men jeg regner med at vi blir her uansett. Det er ikke like lett å ta seg til Norge heller, så vi får se hva tiden bringer. Når vi skal vise dette her, så kan det godt hende at du er på plass i Norge. Men det er jo usikre tider for absolutt alle akkurat nå. Men hvordan er en vanlig hverdag for deg akkurat nå? Nei, det er jo litt spesielt da. Altså, jeg er jo egentlig skadet, så jeg driver jo og bygger meg opp til å komme tilbake på håndballbanen. Så det å liksom ikke få være med noen som skal liksom på en måte trene opp da, det er jo litt rart. Men ja, står jo oppe da med datteren, og så er det å komme seg i gang med første økt da, og prøve å motivere seg og gjøre det ja, best mulig, egentlig. Og så er det jo forskjellige måter de forskjellige landene har angrepet dette viruset på. Hva har vært grunnfilosofien i Ungarn? Ja, vet du, den var faktisk veldig tidlig ute her. De stengte vel, jeg tror det var 2 dager etter Norge, så kom vel Ungarn rett etter og stengte alle skoler og barnehager og diverse, og startet med portforbud. Litt annerledes her da, her er det lov å gå til, det er ikke lov å gå ut av huset, men hvis du skal til frisør eller noen sånne ting, altså det er lov, men ikke ellers. Hvordan fungerer det i praksis? Nei, du vet da, det er jeg er faktisk spent på selv. Jeg har holdt meg hjemme, jeg så å si, hele tiden. Så du har lov til å gå i butikken. Butikken er oppe fra 9 til 3. Og fra 9 til 12 så er det de over 60 år som har lov til å være i butikken. Og så har vi andre lov til å gå i butikken fra klokka 12 til 3. Da. Men fortell litt om klubben din, Ken Robin. Ja, så jeg spiller jo til daglig i Veszprém. Jeg ligger sånn, ja, en time bort fra Budapest, som det sikkert de fleste vet hvor det er. Ja, vi har jo som mål om å vinne Champions League hvert år, og satser, så det er jo veldig gøy å være en del av. Hvor stor by er det du er i? Nei, altså selve byen er jo ikke så stor, men interessen rundt omkring i Ungarn er jo veldig, veldig stor. Jeg vet ikke hva man kan sammenligne Veszprém med. Si at det kan være like stort som med Lillestrøm, da. Ja, god sammenligning selvsagt med Lillestrøm for meg som er Lillestrøm-fan. Hvorfor har de fått et så godt håndballag der? Nei, altså det er litt som jeg sa, at det er stor interesse her, og og de har lagt ned mye arbeid, og de har selvfølgelig vært økonomisk sterke da, over lang tid, og klart å bygge opp en god kultur her. Og ja, altså, at de har som målsetning da, at de skal være i toppen hele tiden, og at de skal, her skal man vinne alt det man er på, og man merker jo med en gang hvis man taper en kamp her, så er det ikke like kult å gå rundt i byen her. Altså. Og apropos lagt ned mye arbeid, det har du også gjort i din karriere. Du har vært uheldig med skade naturligvis, og mistet en del ting som du gjerne ville ha fått med deg, men altså, er det en av dine styrker, det der å komme tilbake, det der å klare å motivere seg hele tiden til å komme tilbake i top-notch form? Ja, altså jeg føler jo det. Altså jeg merker det sånn, nå her er kanskje den første seriøse skaden min, eller som har tatt litt lengre tid. Men jeg merker jo det bare nå å sitte og se på EM nå i Trondheim i januar.
det gjør noe med hodet ditt, altså det gjør at du har lyst til å trene ekstra hardt og komme tilbake og være sammen med gutta da. Og samtidig det å prestere og prøve å komme tilbake kanskje bedre tilstand enn det du var før du ble skadet da. Ja, for det er jo litt utfordrende sånn som når man sitter og ser den festen som var i Norge. Det er litt, det er en balanse mellom å være litt trist at man ikke får være med på det, og så likevel være motivert til et nytt mesterskap. Ja, er du gær. Men samtidig da, så er altså det å se gutta er selvfølgelig alltid gøy, og jeg er jo veldig motiverende å se på den, i hvert fall måten de presterte nå i januar også. Det gir deg jo en liten ekstra gnist også. Så det sier seg selv, altså man er jo veldig sugen på å komme tilbake og være en del av det igjen. Så rent litt egoistisk i anførselstegn, så var en utsetting av OL ok da? Altså for min del så er det jo det, altså jeg hadde jo kanskje som mål å være tilbake i løpet av denne måneden her, men da får man legge en hel litt ekstra tid og spille seg ordentlig ja, i en god form igjen da, og komme inn i det, så for min del så, så må man jo si at det er positivt. Fortell litt om den der balansen mellom den kulturen du er en del av i Ungarn på klubblaget ditt eller, og landslaget, eller generelt den der spagaten alltid mellom klubbkultur og landslagskultur? Ja, altså hva skal man si? Jeg føler på en måte den er ganske, ganske stor forskjell. Altså, jeg føler på landslaget så spiller man jo mer som et lag. Altså, der er man en gjeng som presterer for hverandre. Klubblag så kan det ofte bli sånn at man at det blir mer individualister og at man tenker mer på seg selv da. Hvilken vei er det som er tyngst å gå? Hva er det som er lettest å børste av seg? Er det når man går fra klubblaget inn til landslaget eller fra landslaget tilbake til klubblaget? Nei, det beste er jo egentlig å gå fra klubblag til landslag, i og med at de periodene vi er med landslag, det er ikke så lange, og det er ikke så ofte heller. Så det å liksom bare få et lite miljøskifte der, midt i sesongen, når det er mye som skjer, det har vært mye kamper, og ja, man begynner kanskje å bli litt lei da, og så kommer man inn og får det på en måte nyttig giv da, fra alle sammen. Det er kanskje det beste. Prøv å forklare altså, hvordan det slår ut når man er i et klubblag, der du som sier kanskje det er mange egoer som da forhåpentligvis gjelder sammen som et lag. Fortell litt om hvilken utslag det kan gi, både i hverdagen og i kamp. Nei, altså, man kan jo merke litt sånn i kamp at det er mange som tenker kanskje mer på seg selv, at det er viktigere at de skårer flere mål, eller at man, ja, hva skal man si da, at man, de setter seg selv foran laget da. Og akkurat det når man er fra Norge, så er vel man egentlig bygd opp at man spiller på et lag og man presterer for hverandre. Og sånn føler jeg også, sånn er det jo på landslaget også. Og vi er en veldig fin sammensveisa gjeng. Og jeg tror det er ganske stor del av hvorfor vi har prestert så godt over tid da. Og at man liksom har den mentaliteten inne. Ja, og samtidig på laget da, så prøver man jo alltid å få alle her individualistene sammen da, og få det til å stemme, og de ganger man gjør det så går det jo bra, men så er det jo mange ganger man merker i kampen sett at det er kanskje litt rare ting som skjer da. Hva er den store forskjellen mellom trenerne? Uff, den er stor altså. Jeg har vært gjennom mye rart. Han jeg har her, det er en spanjol. Han er veldig, ja, det er hans vei, eller så, ja, det finnes ingen andre vei enn hans egentlig. Så har du Berge da, som er, hva skal man si, han er på en måte, han er en kompis, han er en
en veileder, altså han klarer å han lytter på spillerne samtidig som ja, det oser gjennom respekt da, når han prater og ja, den forskjellen mellom de to trenerne jeg har her, det må jeg si, den vanvittig stor altså. Jeg har selv bodd mange år av mitt liv i utlandet, så da endrer man litt syn på Norge, både good and bad. Hvordan har det vært for deg når du ser Norge utenfra? Nei, altså, jeg er klart, jeg savner jo Norge. Norge er jo verdens beste land, selvfølgelig. Men det er klart, altså, sånn som jeg bor i Ungarn, klima her er jo litt annerledes enn det vi har i Norge, så sånn sett, så kunne jeg tatt med meg det klimaet her hjem til Norge, så tror jeg det var veldig happy. Altså. Vi ønsker deg tilbake også på landslaget, og hvilke ambisjoner har du der? Du har jo, du fikk vel sølv i Frankrike, så jeg regner med ambisjonene er ganske høye. Ja, det er det. Jeg har som mål om at vi skal ta gull en dag. Og jeg føler egentlig vi er ganske nære akkurat nå. Jeg synes måten vi har spilt de siste årene viser at vi hører blant de beste i toppen der. Så jeg føler ikke det noe tilfeldighet heller. Så ja, jeg sier det neste året at vi skal ta en gullmedalje, det er jo det store målet. De gjensidige, de har en konkurranse. Det handler om at de idrettsheltene da vi prater om, da skal de stille et spørsmål, og så kan du svare i kommentarfeltet under, og da kan du, Kent Robin, stille ditt spørsmål. Ja, det beste jeg kom på var hvilket land er jeg født i?